Velkommen til learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn med Silvia Seres og venner. Hei og velkommen tilbake til Learn Masterclass om kulturendring og innovasjon I offentlig sektor med Pia Jøsendal. Jeg Silvia Seres, og nå skal vi ha vår siste leksjon, og der skal Pia være min mentor. Jeg leder et lite selskap som heter Learn, og selv om vi ikke I offentlig sektor, så trenger vi hjelp med å strukturere både vår innovasjon og vår ledelse. Og det digitalisering og det bærekraft som står I kjernen av det vi gjør. Digitalisering fordi vi tror at digitale kanaler og digitale formater da, og metoder kan gjøre læringen for voksne veldig mye mer tilgjengelig og veldig mye mer morsom. Mm. Og bærekraft fordi vi opptatt av at hele samfunnet skal med I denne her digitale revolusjonen. Mm. Og da må vi finne noen nye måter å undervise folk. Så det litt sånn, det nesten offentlig sektor, Pia, fordi vi overlapper med oppdraget til utdanningsinstitusjonene. Ja, jeg tenker det et viktig, det et viktig eksempel på en gruppe mennesker som en stor del av One Team Gov og som bruker disse prinsippene, men som jobber med offentlig sektor eller liksom sammen med et felles ønske om å bredde kompetanse, øke kunnskapsnivået og sørge for å dele på tvers mellom offentlige og private og frivillige organisasjoner. Så jeg tenker at dere treffer ganske sånn blink I denne prinsippgjennomgangen vi skal gå gjennom. Da. Og også at vi oftere må tenke at offentlig sektor ikke bare offentlig sektor. Man trenger alle de andre I næringslivet også. Vi en av tentaklene, kanskje. Ja. Veldig bra. Og det faktisk litt krevende av og til også, sånn, I og med at jeg håper det mange fra offentlig sektor som hører på dette her, så det litt sånn at altså akkurat den oppgaven vi gjør, det ingen I offentlig sektor som har tatt på seg. Det er mulig å ta masse ekstra utdanning og videreutdanning hvis man allerede har en del utdanning fra før av. Men vår utdanningssystem ikke tilrettelagt for at folk som ikke har lært seg noe som helst om data, kan egentlig lære seg noe om AI. Elements of AI til side. Det vi trenger å lære folk eksempler, historier, lette innganger I ting som egentlig kan bli ekstremt vanskelige. Men den inngangen, den inspirasjonen, invitasjonen om å være med, den tror jeg ikke vi har noen som leverer. Og det egentlig den som blir ekstremt viktig nå I denne krigen om talenter, kamp om hoder, hvor det ikke nok, og det ikke bra heller, å basere alle sine utviklingsdrømmer på nye hoder. Du må kombinere gamle hoder med nye hoder, gamle tanker og erfaring med nye tanker og erfaring. Da. Mm. Så, og der det veldig viktig at de som har lyst til å gjøre jobben, hvis ikke jobben blir gjort av offentlig, får lov til å være med. Ja. Og du, første prinsippet ditt jobb åpent og positivt. Hva betyr det for oss? Hvordan kan vi begynne med det? Det jeg tenker at dere gjør I stor grad, da, det jo å tilby podcaster og tilby kunnskap åpent til folk. Og så det en veldig fin sånn tone av optimisme og positivitet gjennomgående I alt av typ kursmateriale og sånt som dere har. Og så det ulike typer stemmer som dere løfter, som jeg tenker dere allerede gått innenfor dette prinsippet på det meste. Det der å tro på at ting kan forandre seg, jo liksom grunnsteinen deres, tenker jeg. Ja, ja. Og at det noe positivt også som ligger I den forandringen, og at den åpen for alle. Ja, ja, og så går det an å vurdere hvis man ønsker noe I tillegg, og hvor på en måte inngangsporten
muligheten til å kunne foreslå eller melde seg på, melde inn temaer, synliggjøre det enda mer, sånn at den prosessen for utvelgelse blir enda mer åpen og gjennomsiktig. Og kan slippe enda flere stemmer til. Du, det en kjempegod idé, og vi har snakket om det. Vi burde egentlig ha en side hvor du kan nominere navn og temaer. Og, og det masse folk vi kjenner, men det mange flere vi ikke vet om, som sitter på utrolig spennende og viktige tanker. Mm. Ja, det viktig. Slippe til mangfoldet. Mm. Ja, så tror jeg vi trenger også et sett med alternativer til meg i disse opptaksrundene. Og det også sånn som vi på jakt etter folk som da har lyst å være en samtalepartner om innovasjon, ikke sant? Bra! Hva med praksis? Punkt nummer to. Ja, gjøre ting i praksis. Det jo kanskje man kunne, der nevnte jeg jo dette at vi har det som kalles microactions, eller mikrohandlinger, som en hashtag på Twitter og LinkedIn og rundt omkring. Det å kanskje kunne trekke ut det at hver av oss skaper forandring gjennom små skritt, små handlinger som påvirker i virksomheter rundt omkring. Kanskje utfordre folk på å komme med en mikrohandling. Hvor vil du starte? Hvis du ikke kan noen ting, hva kan du begynne å gjøre i hverdagen? Det en måte å hilse på folk? Det en måte å invitere folk på? Om det har med bærekraft å gjøre? Det hva du velger å spise til frokost? Ikke sant? Hva finnes det mikrohandlinger som alle kan ta med seg inn i hverdagen, innenfor forskjellige temaer? For mye av det, dere har jo det er mye kunnskap og prat om mange viktige temaer. Så hvordan skal hver enkelt omsette det? Mm. Jeg tror også her, det å gjøre ting i praksis før du eventuelt har den perfekte planen, det er også noe som jeg tror veldig mange gründerselskaper vil også kjenne seg igjen i, at du bygger bygningen mens du allerede kanskje har en fin fasade, men den fasaden har ikke nødvendigvis kommet så forferdelig mye høyere enn resten av bygningen, så det litt sånn, det gjennom praksis at du lærer også hva som både riktig retning og hva som riktige kvaliteter i den retningen. Ja. Og så synes jeg dere et godt eksempel på å sette i gang den reisen. Jeg har fulgt dere fra start. Det jo en stund siden vi snakket sammen sist, og da ser hvordan man har begynt litt, og så utvidet. Og så, det jo en måte å gjøre ting litt sånn i praksis, og lære å se etter hvert, og tilpasse og justere. Ja. Mm. Ja. Bra. Nummer tre, det vel kanskje litt det samme, bare at vi tør, at man må akseptere at ikke alt vil gå bra, og at det den der fail fast, fail early, but learn from it, eller noe sånt nå. Ja, det jo et prinsipp som handler om at, vi snakker om radikale endringer av offentlig sektor, ikke sant? Det ikke lett å reformere. Det ikke lett å tenke, nå skal vi bort fra New Public Management, og så skal vi gjøre noe helt annet. Men det handler om å tørre å teste ut ting likevel. For det kan hende at det noe i det der mellomrommet som kan løses på en helt annen måte. Og det å være åpen for det, og det tror jeg viktig. Jo flere ganger vi prøver, jo raskere kommer vi på riktig kurs. Mm. Ja. Så det er litt av det samme i forhold til dere, tenker jeg. Mm. Ja. Ja, veldig bra. Nummer fire. Forresten, apropos, vi snakker om feil og risiko, og akkurat nå plinger det inn en sms hos meg. Vi har en sånn rettighetsskjema som vi må få alle gjestene våre til å signere for at vi skal kunne bruke innholdet digitalt. Mm. Og det skjemaet litt omstendelig. Det noen advokater som har hjulpet oss å skrive det, og dette skremmer noen av gjestene våre. Og da har vi hatt en lang diskusjon med en tidligere gjest, gått gjennom. Vi har tilpasset to ting i skjemaet, det er signert.
Og så får jeg jammen meg nå e-post fra dem, for nå har de blitt spurt om å signere skjema igjen. Og ikke sant? Det er sånn som skjer når du rigger til systemer, og det er endringer i teamet og så videre. Mm. Og av og til tenker jeg, Pia, at altså, det er til å miste pusten av at det skjer noe hele tiden. Men jeg tror det å akseptere at feil er ikke så farlig, det fikser vi, og så går vi videre. Det er liksom ingen som leverer perfekt. Nei. Det er kanskje ekstra vanskelig for offentlig sektor å tillate seg å si det, men det er nødvendig skal de begynne å gjøre nye ting. Ja, og så er det noe med å da, en ting er å feile og ta risiko, men du trenger liksom ikke å ta verdens største risiko heller, ikke sant? Så ved å prøve små ting, ved å gjøre mikrohandlinger, så vil du liksom gradvis pushe grensen for endring, og at det vil se annerledes ut til slutt. Og så tror jeg det er mye sånn individuelt rundt det. Man må kanskje ikke være så selvhøytidlig, man må ikke være så redd for å miste ansikt, man må kanskje tørre å stå litt eller tåle å stå i usikkerhet, tåle å stå i, ikke sant, mange ting som ikke alle er komfortable med, men som du kan trenes til. Ja, veldig bra. Jeg tror at det å lære fra det, og så kanskje være flere om den læringen, er kjempeviktig. Ikke sant? Sånn at når du da gjør noe, så må din sjef være med på det, og kanskje hans eller hennes sjef også, og så må dere eksperimentere på en veldig sånn, kontrollert måte, og så må man ta til seg læringene. For det verste man kan gjøre, det verste av begge verdener, det er å ta risiko og ikke lære noe av det. Det er det, definitivt. Og det er jo, det tenker jeg er en fin del av neste prinsipp på mangfold og inkludering. Det å tenke inkludering, det handler jo om ta med deg andre på reisen. Ta også med deg flere, inkluder folk i den der endringen. Hvis du sier sånn, vet du hva, jeg fant en litt sånn morsom greie som jeg tenkte jeg skulle prøve ut. Vil du være med og teste det ut? Og så er man to. Og da er man flere om å være med på endringen. Man trenger ikke å være så mange. Eller at man treffer noen i en helt annen virksomhet som også ønsker å teste det ut, men i sin virksomhet. Da er du alene hos deg, men man er to in spirit. Ikke sant? Og det er også en form for inkludering. For det er veldig mange steder hvor folk har en enkeltrolle. Organisasjonen er ikke så stor. Du har kanskje mange jobber, mange ansvar, og det er vanskelig å liksom, tenke seg at man skal bygge et helt team for å løse en enkelt oppgave. Da kan man godt å vite at ja, men i den nabokommunen eller i det direktoratet så sitter det med samme type rolle som meg, som strever med de samme tingene, men vi kan alliere oss. Og det å bygge sånne type fellesskap er viktig. Det gir en inkluderingsfølelse som er en viktig inspirasjon for arbeidsglede. Det jeg har lyst til å nevne der er egentlig at vi er en sånn koronababy-selskap. Vi eksisterte før korona, men da var vi så få at vi jobbet hjemmefra eller fra kaféer. Og vi har vokst under korona, og vi har kontorer som vi ganske sjelden er på, da. Og det påvirker veldig den informasjons- og kunnskapsutvekslingen, erfaringsutvekslingen som du gjør litt sånn implisitt på jobben hvis du er på samme kontor, ikke sant? Og det vi har sett er at vi må dra med oss folk i kundeprosjekter, selv om det ikke er strengt at jobben dem så være med på det, men det å inkludere dem gjør at de kan gjøre sin del av jobben mye bedre. Og så forutsetter dette her at kanskje det blir litt mer å gjøre for alle, men det blir en helhet ut av det. Ja. Og det tror jeg, Pia, jeg har lyst til å bare spørre deg om litt sånn avveining, fordi hvordan skal man balansere det at du ber folk gjøre et par timer utenom det de allerede jobber? Men det er en langsiktig, veldig, veldig god investering for dem. Mm. Ja, nå kan jo jeg bare altså dere, det er vanskelig for meg å si noe om akkurat deres kontekst på det, men i den One Team Go-konteksten som jeg selv står i, så er jo det der å jobbe frivillig helt avhengig av motivasjon og arbeidsglede,
Og det klart det å kjenne på mening, samfunnsoppdrag, du brenner for noe, og du ser at det et mål der fremme, og det målet vil jeg være med å nå. Det gjør at det koster meg ikke så mye å bruke en time ekstra eller to på kvelden til å forberede meg eller gjøre et eller annet eller bidra eller være med å lage en global conference en gang i året. Fordi de møtene jeg har med folk derimellom gir meg så mye energi. Og den energien omsetter jeg igjen til mening og arbeidsglede og som jeg da bruker inn i den ekstra innsatsen jeg legger inn i frivillig arbeid. Ja. Og så ser de sammenheng med det man gjør til dagtid. Ja. Mm. Bra. Da vi på punkt nummer... Jeg har lyst til å si en ting om mangfold på punkt nummer 4. Ja. Ok, og det med mangfold er i et samfunn som Norge, hvor vi har et stabilt demokrati, vi har et velferdssamfunn. Vi er en relativt homogen gruppe, til en viss grad, men det er veldig mange andre stemmer som man hører alt for lite av og hører for lite til. Og det handler både om å liksom løfte helt andre perspektiver, folks liksom bakgrunn fra andre land, fra krig, fra andre situasjoner, andre språk, til funksjonsnedsettinger, andre liksom, psykiske helseutfordringer. Det handler om å liksom, utfordre, slippe til, la det være en nysgjerrighet for det du ikke forstår. Sånn? Det som er annerledes, det du opplever som provoserende, kontroversielt, prøv å forstå, prøv å møte det med nysgjerrighet. Og ta det heller med og snakke om det i stedet for å tenke nei, det er så langt utenfor det videre så vi kan ikke slippe til de på scenen eller vi kan ikke ha med det vi kan ikke gjøre sånn og det blir alltid bråk eller. Men, for det er til hinder for samarbeid og innovasjon og fremgang så vi må tørre mangfoldet fordi det kan være ubehagelig men det er i det store bildet til stor glede Jeg tror det både til stor glede og stor nytte, og det ofte derfra de nye perspektivene kommer fra. Og så tror jeg det veldig viktig du sier nå, for altså, jeg ofte et sånt mangfoldselement. Det veldig fint å snakke om velvilje og til liksom diversity. Men det er ikke til å stikke under en stol at det er slitsomt. Det er kulturelt mye mer avslappende, lettere å være med folk som er veldig like deg, ikke sant? Og som har samme utdanning, som har samme... Så jeg tror at vi må være litt ærlige også på at mangfold krever noen ekstra muskler, og noen, at det er en aktiv innsats da. Og, ellers så blir mangfold til en sånn... overflatisk greie hvor du har folk med forskjellig bakgrunn men du har sørget for at alle tenker likt gjennom god integrasjon da, som det heter så for eksempel da har vi punktene 5, 6 og 7 igjen Pia og det første er å bry seg helhjertet om mennesker arbeide på tvers av grenser og så er det å ønske teknologiske muligheter velkommen hva dine liksom, viktigste tanker om LEARN da? Der tenker jeg jo at det å arbeide på tvers av grenser det jo ganske spennende jeg tenker det gir en arena for å, hvordan kan man bringe sammen når man nå har alt av arbeidsverktøy tilgjengelig hvordan kan man bringe sammen to helt forskjellige fagfelt i en diskusjon om et tema hvordan kan man bringe to helt ulike perspektiver, mennesker kanskje fra forskjellige land, sammen, for å bli bedre kjent, og lytte til en samtale om det å bli bedre kjent. Hva slags spørsmål stiller man? Hvordan lærer vi oss å bry oss om kanskje en slutt, altså det man kaller en sluttbruker, da, men en innbygger, en person som har fått nytte av en tjeneste, for eksempel. Hvordan kan vi lære å bli kjent med de? Det hadde vært interessant å høre om og jeg tenker det også en måte å inkludere
alle deler av samfunnet inn I kompetansedelingen. Og det å bruke flere, dere bruker jo digitale kanaler, dere ønsker jo teknologiske muligheter velkommen, det det plattformen basert på. så om det finnes andre arenaer man kunne møttes på, kan man ha kan man bruke arenaer som allerede finnes da? Jeg litt opptatt av det også. Kan man på en måte finne gjenbruk arenaer, finne partnere som har kanskje andre typer teknologiske verktøy tilgjengelig og se det omforent med de man selv bruker mye. Nei, men supert. Jeg tror det masse muligheter her for oss å tenke litt mer som One Team Gov, og jeg tenker at dette gjelder egentlig både store og små, både bedrifter og organisasjoner, for å bygge kultur, men også et ønske om innovasjon på lang sikt. Tusen takk for tiden din, Pia Jøsendal. Tusen takk for at jeg fikk være med. Du har nå lyttet til en podcast fra learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn. Nå kan du også få et læringssertifikat for å lytte til denne podcasten på vårt online-universitet learn.university.